Bjørnar, som vi skal møte nå, eller i hvert fall høre om nå, er en av de sykeste ME-pasientene i landet. Og grunnen til at vi bare skal høre om han, det er at han har ikke vært ute av huset sitt på 14 år. Han har ligget i sengen i 11 år. Han har for eksempel aldri sett en iPhone eller prøvd Facebook. Nei, og nå får han kanskje håp om at noe kan skje, for nye forskningsfunn har brakt forskerne et skritt videre i spørsmålet om ME. Den siste gangen Bjørnar Krisnar var utenfor disse husveggene, var han 26 år. Nå har han nettopp fylt 40. Her inne så ligger Bjørnar, bak her, for at det skal være beskyttet. Så han ligger her inne, og her ser du også, her ligger det julegaver. Julegaver for flere år. For det er 11 år siden Bjørnar har vært ute av sengen sin. Det er vanskelig å røre på seg. Lys, lyder og berøring er smertefullt. Når TV 2 er på besøk, er han for dårlig til å møte oss. Hvis vi går inn, så blir han mye dårligere. Og da kan han bli dårligere i mange måneder. God fredagskveld og velkommen til Østlandssendingen. Før Bjørnar ble syk, var han en livsglad mann som jobbet i NRK og drømte om en lang journalistkarriere. Og dette er et bilde av Bjørnar som er veldig typisk han. For han var veldig aktiv. En som alltid ble likt, ble sett. Etter utallige undersøkelser fikk Bjørnar diagnosen ME, og flesteparten av legene han møtte sa han måtte tenke seg frisk. Familien ble i stor grad overlatt til seg selv. Disse opptakene ble gjort for 5 år siden, da et dokumentarteam fulgte familien. Det er vanskelig å forklare, altså. Hvordan oppleves det? Det er helt kroppskreftig. Når du liksom har løpt maraton, du er så tom for krefter at du gjør vondt. Det skulle ikke være sånn. Nei. Det var hardt for han å bli 40 år og ikke ha kommet ut. Han var så sikker på at han skulle bli bedre før han ble 40. Mange dager er Bjørnar for syk til å prate i det hele tatt. Men nylig orket han å ha en lengre samtale med lillebroren. Hvor han plutselig sier, jeg har ikke sett speilbildet mitt i 30 årene. Hvor han nettopp har fylt 40. Hvordan var det? Det var veldig rart og vondt. Jeg slo i magen. Det ble så virkelig, og han har gått glipp av. Men Bjørnar har fortsatt planer om å bli frisk. Og som TV 2 fortalte denne uken, har nye forskningsfunn gitt Bjørnar og andre ME-syke nytt håp. Gjennom omfattende studier har dette forskningsteamet på Haukeland funnet en mulig feil i energistoffskiftet hos ME-syke. Det de samlede funnene i den studien vi nå publiserte viser, er at dette er en sykdom som ikke sitter mellom ørene til pasientene, men faktisk er i pasientens blod. Det er gode nyheter for en pasientgruppe som av flere har fått høre at sykdommen kun sitter i hodet. Ja, det er stort. Det er på vei til at vi skal få lov til å bli bra, det tror jeg. Også Bjørnar selv har en sterk tro på at han skal få oppleve alle tingene han har gått glipp av de siste 14 årene. Vi snakket om Facebook, og vi snakket om YouTube, og vi snakket om alle disse fantastiske nyvinningene som for han er bare et mysterium. Og han synes bare det var veldig fascinerende og gledet seg til å prøve det. Ja, med oss i studio nå har vi overlege og forsker Øystein Fluge ved Haukeland. Vi så deg så vidt på et av bildene her fra sykehuset. Men når du ser Bjørnar ligge i sengen her, han ble undersøkt av 7 leger. 4 av de mente at han bare hadde en psykisk lidelse, og så har han ligget her i 14 år. Hva tenker du når du ser dette? Jeg tenker at dette innslaget illustrerer egentlig ganske godt at noen pasienter med alvorlig sykdom, hvor syke de faktisk kan være, og hvor langvarig syke pasienter med svært alvorlig ME kan ha, slik som Bjørnar illustrerer. Mm. Det vi har funnet i vår studie, som er et samarbeid med Universitetet i Bergen, og som er støttet av Kavli-fondet, det er en studie med blodprøver fra 200 pasienter som har ME, som er inkludert i våre pågående studier, og 100 friske kontroller. Og så har vi undersøkt en masse forskjellige stoffer i blodet, og det vi ser er at det egentlig er ganske klare forskjeller mellom pasientene og de friske. Det mønsteret vi ser, det taler for at pasientene har problemer med å omsette sukker særlig til energi, utnytte næringsstoffene og da særlig sukker til energi.
Og når sukker skal omdannes til energi, så går det gjennom en masse ledd. Og det er akkurat så et av disse leddene, så er det en ventil som er skrudd litt igjen, slik at det ikke går så fort som det skal. Og som et biprodukt av det, så får man opphopning av melkesyredannelse og energimangel. Og det er egentlig akkurat det pasientene beskriver. Hvis du hører på Bjørnar her, så sier han i dette innslaget, jeg er så tom for krefter. Jeg føler jeg har løpt maraton. Og det er det mange pasienter som beskriver. De føler de er nesten overtrent hele tiden. Det er som om de er full av melkesyre etter minste anstrengelser og helt tom for energi. Og vi mener at de funnene vi har gjort, det kan på en måte være med oss og forklare noe som pasientene kjenner seg igjen i. Energimangel, melkesyredannelse, som er to karakteristikker av ME-sykdommen. Hos noen pasienter så slår dette kanskje inn etter å gå en liten tur. Hos noen bare med å gå til postkassen, hos noen i hvile, sånn som hos Bjørnar, som de som er mest alvorlig syke. Det høres jo som et veldig vesentlig funn, men betyr dette nå at du kan ta en blodprøve av Bjørnar og så få bekreftet hva som skjer? Nei, dette er ingen biomarkør, som vi kaller det, for sykdommer som kan si at du har ME og du har ikke ME. Det vi har sett er mer et speilbilde av en forstyrret energimetabolisme. Vi ser at pasientene strever etter å få energi. Det er akkurat som de prøver å bruke alternative kilder, fordi de ikke klarer å omsette sukker på best måte, så prøver de å bruke andre kilder for å lage energi. Men hvis vi kan komme bakenfor dette problemet og se hva er det som egentlig har utløst dette, så kan det hende at vi kan finne noe som er mer spesifikt og kan si noe mer om å komme nærmere en blodprøve. For det er jo veldig viktig å klare å skille ut den gruppen som har ME fra andre utmattelsestilstander, som kanskje er 10 ganger flere. Og det er utmattelse et vanlig symptom i befolkningen. Og det er ikke det samme som ME. Det har jo vært en debatt om dette, og mange leger mener at det er ME en psykisk tilstand. Mange som prøver å behandle det mener det, og pasientene selv synes jo at det er veldig sårt. Ja. De jubler jo nå for det, de funnet dere har gjort. Når har du på en måte, når får du neste ledd her? Når kan du komme med flere gode nyheter, tror du, til pasientene? Vi har to pågående kliniske studier der vi prøver å bruke medisiner for å prøve å snu dette sykdomsbildet. De studiene vil vi ikke få svar på før til høsten. Da har disse gått i 2-3 år, disse kliniske studiene. Og det vi har konsentrert oss om foreløpig er å prøve å behandle immunresponsen hos pasientene. For vi vet at ME hos 70% av pasientene kommer i etterkant av en infeksjon. Og vi tror det er immunsystemet som spiller et lite puss. Immunsystemet slår litt feil etter infeksjon, og så påvirker det denne energimetabolismen. Og det vi til nå har sett i de første studiene våre, er at når vi gir immunregulerende medisiner, så er det noen pasienter som erfarer at dette systemet kommer seg. De slipper taket, de får igjen følelsen av energi, mindre melkesyreproblematikk, symptomene på ME går tilbake. Men de studiene vi har gjort, de er små og usikre. Derfor så gjør vi nå en stor studie med 5 sentre i Norge for å avklare om medisinen rituximab kan hjelpe ME-pasientene. Og det er en sånn dobbeltblind studie der vi har placebo-gruppe, som det heter, med narremedisin og ekte medisin, og hverken pasienten eller vi vet hvem som har fått hva. Du vet ikke hvilke pasienter som har fått den rette medisinen. Men er det noen av de som blir friske? Det er mange pasienter som kommer seg i studien, det kan vi jo si, men vi vet ingenting om hvilken gruppe de er i. Så vi må vente til oktober 2017, og da må vi avblinde studien, som det heter, når alle data er på plass, og da vil vi få et svar på om dette virker eller ikke virker. Det tror vi må si, det er at vi er ganske sikre på at det er noen pasienter som har denne mekanismen som årsak til sitt sykdomsbilde, men vi er veldig usikre på hvor mange det gjelder. Er dette en liten gruppe blant alle de som har utmattelse, eller en stor gruppe? Større gruppe, det vil må tiden vise. Så om den studien blir positiv eller negativ, det kan ikke vi si noen ting om nå. Og som du forteller her, dette tar tid, og det er frustrerende for alle som venter. Ja. Men som forskningsfelt, det virker jo ikke som noe på bar bakke. Er dette en spennende situasjon der dere har mye å gå etter? Altså, jeg tror at innenfor dette feltet så har det vært gjort ganske lite forskning opp gjennom årene. Så jeg tror nok at ME, hvis det er 0,2% av befolkningen etter strenge kriterier som har ME, så er det 10 000 pasienter i Norge. Det er en ganske stor gruppe. Men det har vært gjort lite forskning sånn internasjonalt. Det er ferd med å komme seg litt, tror vi. Men det ligger nok noen 10 år etter andre sammenlignbare sykdommer i forståelsen. Og foreløpig så tror jeg vi må innse at vi skraper i overflaten av å forstå. Det gjør vi med mange medisinske sykdommer, kreftsykdommene også, som jeg jobber med til vanlig. Så vi har langt å gå før vi liksom har forstått fullt ut. Men jeg tror nok at de funnene vi har gjort nå, de forteller oss noe om sykdommen som vi tror på.
Og det er viktig for meg at pasientene de kjenner seg igjen i den beskrivelsen som når vi diskuterer disse funnene med dem fra den siste studien nå, så er det noe som er gjenkjennbart hos pasientene. Og det tror jeg er viktig. At det på en måte... Og så føler de at de blir trodd. Ja da, og du spurte om det med psykisk og fysisk, mange leger tror og så videre. Så tror jeg at det vi må si til det er at vi vet at alle pasienter som har langvarige kroniske sykdommer, så vet vi at psykiske mekanismer kan spille inn på sykdomsbildet. Sånn vil det også være for ME-pasienter, på linje med andre kroniske sykdommer. Men jeg har også en sterk følelse av at når vi bruker de strenge kriteriene for ME som vi har på pasientene som er inkludert i våre studier, så har vi en ganske klar oppfatning at det ikke er primært psykiske mekanismer som er årsak til deres sykdomsbilde. Og de funnene vi har gjort nå, de mener vi støtter opp under det synet. Men det betyr ikke at vi kan generalisere til alle som har en utmattelsetilstand, som kanskje er 2% av befolkningen. Sant? Det er en helt annen sak. Så det å være utmattet er ikke det samme som å ha ME. Det typiske for ME er at de føler seg syke. Sykdomsfølelse etter anstrengelser, influensafølelse, uggen, kvalm, søvnproblemer, manglende effekt av hvile. Det er typiske symptomer, blant annet. Vi får jo bare si takk for at du kom til oss og ønsker lykke til videre. Jo. For det blir et spennende år for dere, med, ja, ikke minst når disse konvoluttene skal åpne, og du får vite hvem som har fått. Ja, takk skal du ha, Øystein Fluge. Takk skal du ha.